God morgen. Jeg er nettopp ferdig i dusjen. Pia er i dusjen nå, som dere kanskje hører i bakgrunnen. Vi skal ut på en liten handlerunde i dag, sjekke ut noe tilbud og sånn, før vi begynner å filme og sånn i dag. Så da tenkte vi at vi skulle ta med dere. Først skal jeg lage meg litt frokost. Jeg har gledet meg så fælt til det her, fordi her om dagen så kjøpte jeg Prim. Ting kommer ut av kjøleskapet. Skal vi se. Fælt vanskelig dette skulle være. Jeg kjøpte Prim. Dette er lett Prim. Og Prim er jo så utrolig godt. Ha! Så nå gleder jeg meg til rundstykket med Prim. Og så vidt jeg vet så er det helt uten kjøtt. Derfor så kan vi spise det nå som vi lever som pesketarianere. Er det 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 heter? Det er så mye lettere å si det på engelsk. Frokosten er et rundstykke med tine kremost med urter. Og så har jeg bare tatt litt gul paprika på. Her er da frokosten, rundstykke med lett Prim. Åh, det er så godt. Ja, og så måtte vi ha gurken et eller annet, var det ikke det? Første stoppested ferdig. Vi har vært på Ops og fant veldig mye bra tilbud. De har 10 kroners marked der denne uka her, og en del andre bra tilbud. Så vi fant glutenfri pasta til 20 kroner, noe som er utrolig bra. Og så fant vi også noe sånn sprøstekt torsk og sprøstekt sei i frossen, eller fryseavdelingen, som var glutenfritt det også. Så det passer jo veldig bra til denne uka vi skal være glutenfrie. Så dette her var veldig, veldig bra. Vi kommer til å filme en sånn matinnkjøpsvideo som kommer da til å bli lagt ut på torsdagen. På torsdagen så får Guro også den nye bilen sin. Her kommer Guro. Så nå skal vi videre til Spar, men det er i Moss da. Nå er vi jo på Vinterbro, så neste stoppested er i Moss. Vi får handle litt grann i Moss også, og så skal vi hjem, filme litt. Guro skal til kjæresten sin i kveld og sove der, men vi skal filme blant annet en matlagingsvideo før det. Før hva? Før du drar. Ja. Jeg har nettopp filmet matinnkjøpsvideo. Den kommer på torsdag. Så nå skal jeg bare få lagt det her inn i kjøleskapet og fryseren og sånne ting. Vi har et par ting som må legges i fryseren nå egentlig ganske kjapt, for at ellers så kommer det til å tine, vet du. Og det kan vi ikke ha noe av. Jeg har totalt ignorert denne videoen. Jeg får filme en liten klipp til da. Jeg fikk aldri gjort meg ferdig i kjøleskapet i går, så jeg tenkte jeg skulle gjøre det i dag, siden vi nå har kjøpt en del ting som må inn her. Og det igjen trengs en rydding inn i her. Men Guro kom hjem og distraherte meg i går, så da fikk jeg aldri gjort meg ferdig. Fysj av meg, Guro. Fysj av meg. Jeg vet jo ikke om dere likte at jeg filmet det her i går, men jeg tar en sjanse. Tar det med. Dere må huske på det at dere kan jo bare liksom legge igjen kommentarer og sånne ting på videoene, eller på Facebook, eller Instagram, eller hvor det nå måtte være, og fortelle oss hvilke videoer dere kanskje har lyst til å se mer av og sånne ting. Og nå skal vi jo snart til London, og du kan jo banne på at det kommer til å være innkjøpsvideoer fra London. Det er helt sikkert. I fjor, når vi var der, for vi var jo der på så å si samme tid i fjor, og da gjorde vi det sånn at vi egentlig hadde vi tenkt å samle innkjøpsvideoen i en video, men i fjor så filmet vi innkjøpsvideo for hver dag, og så vi la det ikke ut før vi kom hjem, og det kommer vi ikke til å gjøre noe, men vi kommer til å filme en innkjøpsvideo for hver dag.
Fordi at som regel så blir det, altså hvis ikke vi handler noe en dag, selvfølgelig så kommer vi ikke til å filme noen innkjøpsvideo, men vi kommer på en måte til å, de dagene som det blir litt handling da, noe som, jeg tror det kommer til å bli litt handling hver dag, men hvis det blir sånn kjempelite, så er det jo ikke nødvendig å filme en hel innkjøpsvideo om det, men da kan vi jo på en måte samle opp da, og så tar vi det med dagen etter. Dere skal få se alt vi handler, det skal dere. Skal vi se, her har vi noe propudd. Det har forresten kommet til Norge, folkens. Det er Guro kjempeglad for. Jeg har ikke helt helt funnet, liksom, jeg har smakt den, men så er jeg litt sånn usikker på hva det jeg glemte å spørre Guro om, for at når jeg skulle spise min på jobben, for jeg hadde med meg på jobb som mellommåltid, så var den litt sånn skilt, det lå et sånt lag, det så ut som det lå et lag med olje oppå, men det var sikkert ikke olje da, men og jeg vet ikke om han skulle være sånn, men det gjorde at jeg ble litt sånn der, da blir jeg litt skeptisk, og da klarer jeg ikke helt å nyte den, så jeg skal gi den en sjanse til, det skal jeg. For nå fikk jeg et spørsmål igjen her om dagen, for jeg vet at jeg og Guro har nå snakket om at vi skal filme en first impression video på det der tannblekingssettet som vi fikk i glossyboksen, og jeg tror vi fikk den i glossyboksen i mars eller noe sånt nå, og helt siden det så har vi sagt, ja, det skal vi filme, det kommer, og vi har jo fortsatt ikke fått filmet det. Og det må vi bare beklage, men vi har ikke begynt å bruke det heller, så det er ikke det at vi liksom på en måte har brukt det, så jeg glemte å si fra til dere, for vi har faktisk bare ikke helt fått rota oss til å bruke den da. Så det er derfor dere ikke har sett den, fordi at vi har bare ikke, ja, det har ikke vært noe å vise dere, fordi at vi har ikke brukt den. Jeg kommer fryktelig nærme dere innimellom, sier jeg, for det er sånn, hello! Det her er jo noe vi fikk i den veggisboksen forrige gang, som er en sånn paté-ting som skal være vegansk, tror jeg han skal være. Men her står det ikke på norsk. Men jeg er ganske sikker på at han skulle være vegansk, så den kan vi prøve til uka. For i uka skal vi være veganere. Jeg merker at det er den uka jeg er litt sånn, ikke skeptisk til, men mest spent på, er vel kanskje tingen ordet å bruke, fordi at da blir det veldig, da blir det jo veldig på en måte, hvordan skal jeg forklare det? Det blir jo veldig begrenset, var ordet jeg lett etter. Det blir jo litt begrenset hva vi kan spise. Så vi må liksom få, men det er jo egentlig ikke noe problem. Det er bare at man må tenke etter, og man må bare liksom være flink til å kanskje følge med på hva man har i maten sin da. Så det skal jo ikke være noe krise sånn sett. Vi skal vel klare å holde oss. Vi må være flinke til da å lese på pakningen på ting, fordi at det blir jo på en måte at vi må passe på at ikke det er noen dyreprodukter i noe av det vi spiser. Dette blir sånn der kjøleskap confession, ass. Jeg har på følelsen at jeg har skrevlet høl i huet på dere. Det er jo ikke meningen. Problemet er at vi har liksom litt sånn, vi har blant annet litt kjøttpålegg liggende, som vi har kjøpt inn for en stund siden, for det her er jo sånne geniale pakker fra Rema, der du får to pakker for 29 kroner. Det er jo egentlig helt genialt, men vi kan ikke spise dem, for det er kjøttpålegg, så kanskje vi kan gi til mamma, for den har ikke gått ut på dato enda. Så det hadde jo vært en idé. Hva er dette for noe? Gurksalad. Det var genial svensk. Herregud, beklager til alle jeg fornærmer med mitt dårlige forsøk på å snakke svensk. Vi har også en hel haug med mozzarellaost, men det kan vi jo spise denne uka her, i hvert fall. Vi kan ikke spise neste uke da, men vi kan jo spise det denne uka her. Jeg vet ikke hvordan det her er når man skal være glutenfritt, ja. Det er det som jeg synes er litt morsomt, for vi lærer jo litt om maten vi spiser når vi tenker gjennom det her da. Jeg har hatt en julesang på hjernen i hele dag, og jeg skjønner ikke hvor jeg har fått den fra. Men jeg har hørt på litt julesanger i går, men jeg hørte jo ikke på den julesangen jeg har på hjernen, og nå husker jeg ikke hvilken julesang det er, så yes, han er ute. Men i går så hørte jeg en del på Michael Bublé. Han er seriøst en av favorittsangerne mine. Stemmen hans er sånn som jeg kan høre på forever, people. Han
Og jeg har vært stor fan av han kjempelenge. Early bird. Den her, det er en sånn, det her er jo en sånn frokostdrikk, men jeg smakte på den som for de har den i sånn yoghurtbeger ting også, og den her er faktisk veldig god. Det er litt sånn fordi at du følger på yoghurten, så følger det med sånn musli ting, men det ligger oppi yoghurten, så det er litt sånn bløtt. Det hadde vært mye bedre om den hadde ligget oppi lokket, sånn som på god morgen yoghurten eller altså noe sånt noe da, at ikke han hadde ligget oppi yoghurten hele tiden, for det konsistensen var litt sånn innimellom, men han var faktisk sånn spisbar, det var den, så den, men den her har jeg ikke fått smakt på enda. Det her, folkens, er noe vi kjøpte i Sverige. Vi var i Sverige sammen med Mari og Maria, var det vel, når vi kjøpte de her, fordi vi skulle prøve de. Det er sånn, jeg vet det ser ut som barnemat, men det er sånn der frukt og havregryn smoothie ting, som er glutenfri, laktosefri og vegansk. Så det er jo kjempebra, og vi kjøpte det med på en måte disse ukene her i tankene, pluss at vi er jo alltid på utkikk etter sånne sunne ting sånn her. Men unnskyld meg, det smakte dritt. Altså, jeg hadde med meg en sånn her på jobben, for jeg skulle ha det som mellommåltid, og jeg klarte ikke, og jeg fikk ikke gi meg en munnfull engang, for det smakte så vondt. Men kjæresten til Guro synes hvis de her er veldig gode, så da skal han få dem, for jeg vil ikke ha. Da har jeg delt opp med medisterkakedeien, og vi fikk 11 sånne poser som det her. Så det er jo veldig bra, og da har vi fryseren lenge. Nå har vi vært flinke, vi har filmet 2 videoer, og nå skal vi teste den her. Det er noe vi kjøpte i Bergen sammen med Grim og Thea, for 80 kroner på Lefdal, var det det vi var? Et eller annet sted. Men vi har ikke fått testet den før nå, så vi skal ha en sånn first impression type ting. Men jeg kom på en ting når jeg stod og rydda i kjøleskapet i sted. Så tenkte jeg på en ting, for du vet, alle har kanskje en litt sånn rar ting som de liker å spise. Altså sånn som Guro og... Ja vel! Guro og Game smakte jo på nougatti og mayonnaise for eksempel når vi var i Bergen. Og hvis dere har en sånn rar matkombinasjon som dere liker, så skriv en kommentar, og så kan jeg og Guro filme en video der vi tester dem. Hva er min idé da? Spennende! Ja, så hvis dere har en rar matkombinasjon, så må dere fortelle oss hva det er for noe, sånn at vi kan kjøpe inn og få filmet det. Vi får ikke filmet det før vi drar til London, det tror jeg ikke. Men vi kan, det kommer sikkert til å bli en januarvideo. En januarvideo, men vi trenger hjelp til videoideer til neste år. Nå er på en måte ut året fylt opp. Spesielt siden det blir jo vlogmas og alt det greiene der. Pia har forresten kommet om en crazy idé til vlogmas neste år. Det var på tide at jeg kom med nå. Nå har Guro vært sånn, la oss vlogge hver dag, la oss legge ut en video hver dag. Da er det på tide at jeg kom med nå. Yes, I like it. Skal du ikke fortelle hva det er? Jeg tenkte du kunne få lov til å gjøre det. Nei, gjør du det. Ok. Neste år så... Det kommer til å bli liksom vanlige sånne vlogmas-videoer med liksom DIY-videoer og snack-videoer og sånne ting. Men vi skal skrive og spille inn en julekalender. Altså en sånn fiction-ting, liksom. Som da kommer til å være hver dag i desember frem til julaften. Hvor vi kommer til å få med flere folk. Det kommer ikke bare til å være meg og Pia. Nei, jeg tenkte det at vi skal prøve å få med litt YouTubere. Vi skal få med litt andre folk som har lyst til å være med. Det her skal ikke være noe sånn der... Altså, det blir jo amatørgreier, men det blir... Ordentlig amatør. Ja, vi skal skrive en ordentlig julefortelling, mm-hmm, på en måte, og få jobbe ordentlig bra med en og sånne ting. Jeg tenkte vel en sånn mellom 5-10 minutter per dag, liksom. Ja, det holder. For det blir jo ganske langt til sammen. Mm. Så kan vi eventuelt se om vi legger ut hele greia som en video på slutten av når det har gått, liksom. Ja, altså, vi bare legger det i en spillliste, liksom. Ja, eller det. Altså, egen spillliste. Vi kommer jo til å dele det opp, men om vi skal legge den ut som en hel en på slutten, eller hva vi gjør for noe. Men i hvert fall, det var ideen min. Det kommer til å bli så gøy! Armen min dør. Men jeg har veldig lyst til det. For det første så har jeg veldig lyst til det, fordi at jeg har lyst til å redigere, ikke redigere den. Hva heter det? Det er resisjeren, men dere kan at det her Pia skulle redigere. Ja. Ok, Guro, du må holde den. Ok. Oi. Nei, for jeg har lyst til å resisjere den. Det er derfor jeg har lyst til å gjøre det. Skal du ikke spille inn?
Jeg vet ikke om jeg... Altså, jeg må nok ha en liten, for det er jo tross alt vår kanal. Mm. Men jeg tror nok hovedrollen blir din. Yay! Og så kan jeg heller være en sånn liten... Jeg fikk hovedrollen! liten rolleting. Men jeg tror jeg har mest lyst til å fokusere på det å skrive når jeg regisserer den. Ja. Så... Det er viktig å dele på det. Jeg dukker jo opp, jeg også, for det er jo tross alt. Men jeg kan på en måte liksom spille... Kanskje du kunne vært forteller eller noe sånt? Litt sånn mystisk sånn sideperson som ingen andre ser. Mystisk sideperson, der har du meg! Jeg ser noe at jeg syns ikke. Nei. Vi driver og filmer en first impression på den leppemaska her. Det ser ut som jeg har fått sånn rabies og sånne ting. Sånn da begynner nære tenna. Ja, du bare fikk det. Jeg tok det litt sånn, hva skal jeg kalle det, rotede. Sånn. Tid for middag i dag. Vi har gått for tortillalefser med fyll. Det første jeg gjorde var at jeg smører på et lag med Philadelphia Lightest. Det er en sånn 3% fett type ost som jeg får tak i Sverige. Så da, en til meg og en til Pia, så har jeg smurt på et tynt lag med det. Neste steg er en god neve med babyspinat. Så har vi lagt på litt cherrytomater og Pia bråker. Litt cherrytomater og litt gul paprika. Og helt til slutt så la vi på litt røka laks. Over her kan man ha litt pepper, salt, annet krydder man liker. Men i hvert fall sånn ser middagen ut. Jeg sier takk for meg i dag. Nå skal jeg bare pakke baggen min, og så skal jeg dra og sove hos kjæresten. Men så er jeg tilbake i morgen tidlig og skal kjøre Pia på jobb. Ja. Eller jeg skal tilbake hit sånn at vi kan spise frokost sammen. Mm-hmm. Det skal jeg. Så det blir koselig. Så da sier jeg takk for i dag, og... Og så sier jeg takk for i dag. Ja, vi sier begge to takk for i dag. Så da håper vi dere har hatt... Da håper vi dere har hatt en kjempefin dag. Det var vanskelig å si. Og så ses vi i morgen. Natta! Natta! Mm-hmm.